Vet du hva? Jeg tror det ligger ganske nært hjertet til mange nordmenn. Det er jo å kunne hjelpe. Hjelpe med det man vil og det man kan. Jeg har hatt et stort ønske om å hjelpe. Jeg har selv vært med på mange veldedighetsprosjekter før i forskjellige settinger. Nå tenkte jeg nå er det på tide at jeg selv utfordrer meg selv til å kunne starte en egen prosess. Et eget prosjekt for å kunne se hvor mange mennesker jeg kunne få med meg. Med min tanke og da min visjon. Jeg tror på din visjon. Og visjonen gikk ut på å lage en norsk poplåt som kunne generere inntekter til barna i Syria. Og så startet en prosess som gikk ut på å få folk til å gjøre noe de er gode på et par timer til VDDT. Og jeg er veldig, veldig takknemlig og glad for alle dem som har sagt ja. Det er nesten ikke vært en menneske som ikke har sagt ja. Alle har sett sin rolle i det, stilt opp gratis med arbeidskraft og med midler og med alt mulig som har gjort at dette har latt seg gjøre. Det har vært et helt fantastisk prosess. Så utrolig mange tilfelligheter og mange mennesker som har åpnet en ny dør. Jeg kjente bare vokalisten på låta. Men hvordan skulle jeg få tak i resten? Jeg hadde selv produsert opp låta, så jeg visste jo hvilke instrumenter jeg skulle ha med, men jeg visste jo ikke hvem som spilte dem. Så for meg, jeg var jo bare avhengig av å rett og slett bare være litt frem på, spørre og stille litt naive spørsmål og rett og slett trigge noe i noen. Men jeg var vel liv, du støtta min ring. Sigurd fikk også laget en video til singelen, og opptakene gjorde sterkt inntrykk. Og det var utrolig å se reaksjonene til mennesker som gikk forbi. Og det var veldig spesielt. Det var faktisk alt fra politikere til vanlige mennesker som stoppet opp, som ville hjelpe. Noe spesielt var at romfolket stoppet opp og ville ta vare på norske barn. Det var helt spesielt. Og barna var jo også utrolig flinke til å spille den rollen de gjorde. Det er helt fantastiske. Så vi fikk hverandre det budskapet vi ville ha fram. Og så det var en utrolig opplevelse. En veldig sterk opplevelse å se det i etterkant. Hva de fikk til. Han har alltid vært opptatt av å hjelpe andre. Denne gangen var det ikke nok å bare gi en 200-lapp på konto. Men jeg tror det har noe med den indre ønsket om at virkelig kunne bidra med noe for grunnen av. Noe som man kan se utviklingen selv, være med å forme. Det ligger veldig nært til hjertet mitt. Og det er i løpet av prosessen som har gått, så jeg har fått satt meg veldig inn i problematikken. Og jeg har valgt å fokusere på barna i Syria, og kontra den politiske situasjonen som er veldig uklar. Og så er jeg glad for å få UNICEF med på laget, som er en veldig stor og fin organisasjon, som har rett fokus. I januar ble det holdt en støttekonsert, og med inntektene derfra, i tillegg til salg av singelen, har prosjektet hans nå fått inn omkring 60 000 kroner. Og salg av singelen fortsetter. Og heldigvis så har jeg fått bekreftet det jeg trodde på forhånd. Mennesker er gode. Det er veldig mange rundt oss som bare vil andre mennesker godt. Og veldig mange har engasjert seg for barna i Syria. Og det gjør meg veldig, veldig glad.
sol.